som sa skjedd nå? Jeg skjøt i sted, men traff ikke. Nei, og Harald, hvor var den reka? Han løpt her ved siden av meg. Så jeg ville skytte der nede. Men jeg glemte å ta avsikring. Så har han forsvant litt der borte. Så kom tilbake mellom trærne oppover her. Så jeg skjøt, men traff ikke. Ja. Det var så spennende.